Dette er Inspector Cam. Det er et kompakt og hendig inspeksjonskamera som lar deg inspisere små, trange og utilgjengelige steder på båten din. Kameraet har lys, og det er vanntett, som gjør at du kan inspisere under vannlinjen og for eksempel propellen. Vi skal nå vise deg noen av bruksområdene. Hvis du har lyst til å inspisere skroget eller propellen uten å bade, så stripser du enkelt Inspector Cam på en stang. Og så fører du kameraet ned under vannlinjen og inspisere skroget eller propellen som vi har her. Kan vi sjekke for skader, sjekke om vanninntaket er grodd igjen, kanskje du har vært på grunn og har lyst til å ta en kikk. Nå er vi i maskinen, og her er det mange kriker og kroker vi kan inspisere. Det er oljete og sølete, rust og diesel, og det er veldig nyttig å bruke et inspeksjonskamera. Da fører vi inspeksjonskamera, for eksempel ned i det røret her, kan vi enkelt sjekke på innsiden av det. Og her har vi tappepluggen på giret også. Det er jo, kan være greit å sjekke at den sitter i. På båt så er det jo mange små, trange hullrom. Og alle båter er forskjellige, og det er sikkert mange ganger du har tenkt at det var greit å kunne få kikka inn i et rør, eller bak motoren, eller på innsiden av et eller annet. Så her er det hundrevis av bruksområder. Nå skal vi ta en sjekk av det elektriske anlegget her. Og for å slippe å skru ned hele panelet, så går vi enkelt inn på baksiden med inspeksjonskamera. Her har vi baksiden av brytpanelet. Kan vi sjekke at det ikke er noe som har ristet seg løs på turen så langt. Og det ser ryddig og fint ut. Nå har vi sett på noen bruksområder for inspeksjonskamera i båt. Men det er bare fantasien som setter grenser for hva man kan bruke det til. Hjemme, på hytta eller i bilen.